er blitt 2022 for 4 dager siden. Jeg kan endelig begynne å så. 3 dager tidligere i år enn det var i fjor med disse plantene da, som da skal være paprika, løk og rotselleri. Jeg har hoppet over tidligere i år, men jeg har allerede startet sesongen for i år, sånn selvfølgelig hvitløken er jo grei. Men jeg har også sådd stebord i romjula. Problemet er at her kommer det opp veldig mye annet også. Altså de her runde bladene, det er stebord. De her litt lange, det er vinterportulakk. Selv så fylt opp mine druebager og mine små jeg kan vise deg nå, tomatbager, som jeg bruker som minidrivhus. Det gjør jeg jo også når jeg sår ut. Men det er jo fordi at jeg skal sette disse på badgulvet. Jeg har ikke tenkt å bruke penger på noe varmematte, selv om det hadde vært kjekt. Og jeg har ikke tenkt å fyre opp varmen nede i dyrkerommet riktig enda. Så de skal få begynne å spire. Og jeg skal være flink å merke de. Jeg har til og med skrevet på de forskjellige navnene på ispinnene. De var ikke så lenge, men de var frem til jeg skal potte det om. Da må de ha nye lapper i hver potte. Det har jeg også lært. Paprikafrø er jo en type frø som både tåler å ligge oppå jorda og spire og nedi. Så noen sier at de er skikkelig for de kløp. Noen sier at de er lysspirende, altså at de skal ligge oppå jorda, men de tåler begge deler, la oss si det sånn. Her er mine egne frø av den snacking purple. Kanskje jeg må ta dere litt nærmere, så ser jeg holdt på med. Men ok. Da tar jeg de jeg synes ser bra ut den der. Jeg skal jo ikke ha så mange planter. Der. Disse har jeg i de små. 1, 2. Vi kan ta 5. 3. I år har jeg jo også da en utfordring med det at den kjøpejorda jeg kjøpte, som jeg nå faktisk står i, den er tilsatt ekstra gjødsel. Unnskyld. Gjødsel skal man ikke ha til småplantene. De har med seg sin egen matpakke i frøet. Men jeg tar sjansen. Sånn. Så hvor flink jeg var nå. Jeg har merket den alt. Den har mistet lokket sitt, så det må jeg hente etterpå. De har jo også store, lette frø å jobbe med. De som skal vannes etterpå. Ja. Skal vi se. Luk. Så tar vi stepen først. Så liker jeg å breså det. Nå ser jo ikke jeg hvor frøene ligger. Så her kan det være greit å ha litt jord og strø over. Bra. Det, hvor er lappen? Det er viktig. Der, ja. Den heter bra. Ohoi! Det er sikkert nok i massevis. 3, 6, 9, 12, 15. Her er sikkert 30-40 frø. Se, så små som det her. Da kan man gjerne ha litt grus i lammet for å spe det ut, og så strø de over. Og så var det da å finne lappen jeg laget til de. Mors. Der. Så står det mars der. Jeg må vise dere ute. Se på den himmelen. Det ser så veldig fint og varmt ut, men det er det ikke. Det er vind og kaldt og surt. Ja, da har jeg fått sådd det som skulle sås i dag. Jeg må jo selvfølgelig notere alt dette i boka. Det skal jeg gjøre når jeg er ferdig med skravle til dere. Ellers så detter jeg helt ut. Så gjorde jeg en litt interessant beregning her, når jeg satt og planlagt og ventet. Det er at
fant ut at jeg måtte regne tilbake. Hvis dere skjønner, ifra du høster noe, og regner tilbake til hva det ble sådd. Hvor lang tid tar det? Det var skremmende lenge her hos meg. I fjor i hvert fall. Sukkererter tok 12 uker ifra jeg sådde de til jeg kunne spise sukkererter. Jeg mener det skal gå mye fortere enn det. Ringblomst, luktert, rudbeckia, 14 uker, kosmos, 15. Den eneste bønnen jeg forteller, de tok 16 uker. Og da fikk jeg faktisk en håndfull. Men hvis jeg beskytter det litt mer til neste år. Det er litt vanskelig å dyrke på friland. Jeg skal prøve å vise en gang til hvordan jeg planlegger ute i hagen. Jeg har jo begynt med fargekoder. Hvor har jeg gjort av hagen min? Ja, her. Sånn ser det ut nå. Dette er da det her inngjerda-biten har blitt sånn. Så nå blir, der som jeg hadde gulrøtter i fjor, her blir det erter og bønner, bondebønner. Og så for gulrot. Så er det da skårsbedde med, jeg skal prøve meg på litt gresskar i år igjen. Det hender seg at vi får til litt grann. Det avhenger både av været og den som dyrker det. Alle det rosa her er løk. Her er masse vanlig løk. Her står hvitløk og asiatisk kål. Og så står det en miks av løk. Nå er det kun hvitløk der. Det er de to bedene vi har. Men den asiatiske kålgrønnsak, hvorfor har jeg sett de der? Det er jeg ikke helt sikker på. Men jeg synes det er veldig greit å fordele det på farger, for da har jeg en sånn rekkefølge der jeg har blå som nummer 1, grønn som nummer 2, nei, da skal vi sjekke her, rosa nummer 3, og så da gul, oransje, den 4. Da har jeg en sånn høvelig, og nå har jeg jo laget det sånn at jeg bare forskyver alt et hakk. Til neste år, så skal gulrøttene stå der, året etter så blir det her, der, ja. Og så kommer de hit igjen. Det burde gå. Poteten kommer jo ikke inn her, for jeg har ikke stor grønnsakshage til det. Og den dyrker jeg stort sett bestandig i nye sånne rundballer, eller gamle. I nye gamle rundballer. Jeg er sikker på om det blir rundball dette året, men det jeg er sikker på, er at i år må jeg få tak i hestemøkk, så jeg kan lage en ny varmegg. Den savnet jeg i fjor. Ja, da tror jeg pratet både om det jeg skulle og det jeg ikke skulle. Så nå skal jeg pakke sammen litt greier her. Jeg kom plutselig på at på rotsellerien synes jeg det er greit å ha veldig mye lytt på toppen for å holde det fuktig. Det hadde jeg nesten glemt. Da skal jeg vanne de her. Sette de på badromsgulvet. Og når jeg da har fått det til å spire, da må jeg bruke varme på der nede og strøm. Vi ses! Takk for at dere har fulgt med. Ha det bra!